Men det der ikke si ha det, det ser høres ut som en sånn såra butikkansatt sitt alternativ, som sånn der, ja, nei, jeg sa ha det, men sa ikke det tilbake. Nei, jeg visste ikke at det var så farlig, at de la så mye i det. Så... Ja, du tenker ikke at norske folk reagerer på det, og ikke si ha det til... Nei, jeg, det, det trodde jeg ærlig talt ikke var så farlig. Også sier er det du ikke ha det du, eller? Nei, jeg, hvis jeg altså, si ha det bra til en i kassa, det jo å lyve. Det ingen som sitter i kassa har det bra. Ha det bra. I hvert fall ikke hvis du ikke sier noe til dem. Nei, det, ja, blir, det synes jeg blir, det slemt. Så det å prøve å gi dem en litt god opplevelse når de sier ha det til deg, det gidder du ikke, for det hjelper ikke likevel. Men det henger veldig sammen de to første her, da. For det, de sier jo ikke ha det fordi de hører på musikk på øytelefonene. Ja, ja. Så det, de to første er jo på en måte en komboløsning. Ja, men selv om du har på musikk på øret, så kan du på en måte gjette at de sier ha det når du sier... Ja, men... Du kan prøve å gjette, men du kan jo ikke vite. Og, det, og du, hvis du svarer, så vil du jo svare med sånn veldig høy brølestemme. Fordi at du har jo hørt på drithøy. Men Egil, jeg pleier å gjøre sånn felles. Altså, når jeg kommer, så sier jeg alltid en som er det. Hei, ikke kryptering, en pose, ha det. Innen du går inn i butikken? Nei, ja, ja, jeg kommer inn i butikken. Det er ikke sikkert at de kommer til å huske det. Alt er ferdig med alt. Jeg vil legge til at, for da følte jeg meg så slem med det der, at jeg ikke sier ha det sånn. På nærbutikken min, så sier jeg glad i deg. Når jeg går. Nei. Jo, for der er jeg såpass mye. Bor du på landet? Glei deg! Nei. Det synes jeg er hyggelig. Så lenge, du, så lenge ikke, ikke du gjør sånn som dette her, livet, sånn, glei deg! Det er det verste jeg har.